selve nervesenteret i overvåkingssentralen, kan vi si. Og her er det utstyr på millionbeløp, skulle man tro. Det er utstyr som ikke NRK har råd til, nei, og dette er privateid. Privateid, og det er ikke millioner, det er milliarder. Ja, ja. Og hvem er det som finansierer dette det fantastiske... Det skal jeg forklare dem, hvis du blir her borte i nervesenteret. Ja, jeg, god dag. Ja, god dag, god dag. Jeg heter... Henrik Walker. God dag, god dag. Her er jeg altså, overvåker da. Ja, jeg overvåker NRK på vegne av en masse kunder, som jeg har. En masse sponsorer, kunder, ja, som har bygget alt dette her for oss. Sier du det? Milliarder av kroner. Ja. Det gjelder i først og fremst, vi har Forsvaret som kunde, vi har Libertas, vi har MRA, vi har Positiv Fritid, vi har Sundmørslaget, Nordmørslaget, Vesterålslaget, Jostedals, Rypa. Mange prosenter. Mange prosenter. Og vi kan bare begynne med det som er verst. Det som man da reagerer verst på, det er stygge ord. Banord. Banord, ja. Banord! Ja. For eksempel, når jeg sier et ord, se på denne devisen her. Jeg ser på det. Det er en apparat som jeg har kjøpt i Tirana, i Albania, importert. Ja. Og det gir utslag når det kommer et banord til skjermen. Det kan programmeres, akkurat, så det reagerer. Reagerer. Sier jeg nå, for eksempel. Ja. Hvilket? Killen! Da registreres det. Ok, gasket. Dundre. Kjellinga med staven. Alt dette har dere da programmert inn. Alt er det. På oppdrag fra kundene. Akkurat, og det kommer da med dato, nederste bilde, allting, og de får det. Og til rette velkommen da, som da får korreks. Ja. Og av oss, ikke av oss, men av velkommende instans. Ja. Så, men den reagerer ikke bare på lyd. Den reagerer på et program her, som... Det er en skjær der oppe, ja. Vi ser, det er 27. Dere slår inn dato. Ja, 1984. Det var et program om brød. Brød. Ingrid Hjelvik. Fantastisk. Ja, men se nå. Men det lynes hastighet. Ja, men se nå her. Se på det som øser. Hva som flytter til å reagere. Se det som øser der. Se det som hever seg. Se hvordan det hever seg. Er det bilen den reagerer på? Nei, det reagerer på den versle klumpen som øser opp. Som er nesten helt oppe. Og der ser den ut. Der reagerer den. Der! Og selve bilen på den øser opp. Ja, men det er jo en ren misforståelse. Ja, det er det dessverre. Ja. Og du ser de to små klumpene pakkene der sånn. Altså, det er to sånne rundinger. Som kan se ut som en slags... Det er ikke det, for det er etterhånd. Det er jo en ren misforståelse, det. Der måtte vi ta for oss folk. Ja. Og så var det et annet ord, det var Søren. Det var et program med Søren Gantlund, med hans alle hans data, hans livsløp, hans ekteskapelige status, hans skattebetaling. Det er meget inn. Avbetaling! Så det går an for dere også å gjøre feil? Det gjør det dessverre. Men er det bare negative, opprivende, forferdelige ting som registreres? Nei, det er det ikke. Det er positive ting også. Er interessant, interesse, ja. Interessenter for positivt? Han har lagt en million, skal vi se her. Ja. Her, 26.4.1982. Ja. Der kan vi se. Der kommer det positivt. Ja, det en gang kommer det. Se på de nydelige, to der, to nydelige speiler. Det er to speilerpiker som ja, leier en herre over... To kraftige over speiler. Se på det nydelige taket de har under hans. Se hvordan de holder på. Det er jo harmløst. Ja, men se på... De har sommeren for... Det finnes ikke andre eksempler på visuelle ting. Jo, vi har også fra Jungstorvet her. Ja, det er et bazaar. Vi har et... Altså, det var nesten på samme tid. Det var bare en måned siden der. 1902. Det er et grønnsaktor. Da kan vi se en av gulken. Ja. Vi ser det. Det er harmløst. Er det ikke... Og der har vi en maiskål, da. En glinsende maiskål med en tupp. En turre under. Tomatene som glinser. Tenk på de to tomatene som glinser. Se! Det er så estetisk! Det er jo den reneste misforståelsen alle sammen. Ja, det er det. Ja. Men for det ene ting, nå må vi snakke alvor. Dette programmet som kommer i aften, ja, det må da i hvert fall være i kjemisk grense for noe som er opplevd. Ja, helvete! Thank you.